Angel Beats er en dårlig anime. Selv om man har et snitt på 8,17 på My Anime List, så får den bare 4 av 10 fra meg. Serien, eller animeen, ligger på Netflix og har 13 episoder. Men det er for meg bare rare greier hele skiten. Og jeg forstår egentlig ingenting av hva som skjer. Det blir en altfor avansert og kronglete serie som tydeligvis prøver å være veldig smart. Og kanskje det funker for noen, sånn som det gjorde med for eksempel Steins Gate, en anime som minte meg litt om Angel Beats, for den også har like lite mening for meg. Men det jeg forstår da, er at det er noen sånne engler, eller noe sånt, som ja, skal et eller annet. Og det er det jeg kan si om Angel Beats. Så det skal jo sies at når jeg så på den her, så var det jo noen episoder jeg ikke, hva skal jeg si, fokuserte så veldig på alt som ble sagt og gjort, men det kan hende at denne serien er meningen at du skal fokusere veldig for å se på. Men jeg synes bare Angel Beats var kjedelig, rett og slett. Så jeg vet ikke hvem jeg skal anbefale den for, men jeg får bare 4 av 10. Ferdig.